Jeg sov. Var det godt? Ja. Grælig kjekt å kjøre bil. Ikke leie da. Er du sliten nå da? Ja. Hvor langt har vi gått? Vet ikke. 2 timer sikkert. Vi har bare gått 3 kvarter. Nå er vi på nedturen. Meg og Hedda ligger først. Wow. Vi har kjempevondt i beina. Jeg har leid sko, så sålen var dødsdårlig. Den er så tynn, så jeg kjenner alle detaljene på disse steinene. Hva vil du klage på, Hedda? Knæene, vet du hva? Og så steinene. Bare tull på det grus. Nå har jeg og Hedda så vondt i beina, og vi har tatt en litt annen vei ut i ruta. Så vi valgte å gå asfaltveien. Med skisenteret. Ja. Uten sko! For vi har så vondt i beina. Det ligger en fotspor. Ja, de har tørket nå. Ok, her. Endelig!